Nervene står i helspenn, i hvert fall for oss som har fulgt futsalen tett denne sesongen. Gjermund Udnes, Kongsvinger futsal, det står på faktisk siste helga når det gjelder kvalikspill. Ja, det gjør det. Det var ikke det vi hadde planlagt, men nå blir det jo sånn, så da må man bare teste bærma og stå på. Og det er ikke hvem som helst dere skal møte i første matchen på søndag, eller? Nei, det er andreplassen fra Muri. Vi er jo av poeng nå, så det kommer til å bli en avgjørende kamp om hvem som kommer til å nå playoff i slutten av mars. Kan vi kanskje si det så enkelt som at vinneren av det oppgjøret er vel en sannsynligvis det laget som går til kvaliken? Ja, det er veldig mye som skal til hvis ikke det laget som vinner i kampen ikke går videre. For vi har 11 plussmål på Flamuri, og de kampene etterpå er egentlig oppskriftsmessig seire for begge lag. Så den som vinner kampen, den går nok direkte til playoff. Og det blir jo selvfølgelig Kongsvinger, eller? Det skal bli off. Hvilken plan har du lagt, og hva gjør du på en måte for å klare å senke skuldrene før kampen? Jeg har ikke lagt noe særlig plan enda. Vi møtte de jo i første serierunde. Slo de 8-5. Det var noen ganske rotete kamp. Men vi kommer til å kjøre på det gode gamle og få igjen poeng i nisten. Vi har jo etter to uavgjorte sist, så er det ganske revansjesugent lag som skal stå på og skal stå klar til søndag. Det er et sunnhetstegn når dere på en måte sier at dere er revansjesugne etter å ha spilt uavgjort. Dere tok jo tross alt poeng sist da. Jo, vi gjorde det, men vi var litt uheldige og ja, hva skal jeg si? Hang ikke helt med blant, så vi må opp på gammelt godt nivå for å slå Flamuri, for det er et godt lag vi møter. Og det er jo spennende for dere som følger dere med. Jeg har skjønt at dere appellerer litt til publikum også før denne kampen. Ja, vi vet at Flamuri har gjort det, så vi må jo stå på lik linje. Vi håper at det kommer en god del å se på, for det her er jo den kampen som egentlig avgjør det meste. Så vi håper det kommer litt folk å se på. Det er mange som bor i Oslo, og kanskje noen tar turen fra Kongsvinger å se på. Det hadde vært ganske moro for oss i hvert fall. Ja, nå spiller jo hverken ishockeylaget eller A-laget til Kiel toppfotballkamp på søndagen, så det er kanskje lov å håpe at en del av de som ville ha valgt det kan komme en tur og se på dere. Ja, jeg synes jo det hadde vært moro om man hadde tatt en tur. Det er jo et lite stykke å kjøre, men det hadde vært veldig gøy og en enorm støtte hvis det hadde kommet til folk. Ja, hva er det de kan få se da? Hva lover du dem, de som kommer? Jeg lover det i hvert fall en meget spennende kamp. Begge lag, egentlig. Flamuri må vinne. Vi klarer oss med uavgjort. Men det kommer til å bli en fartsfylt kamp med mye sjanser, forhåpentligvis mye mål og godt spill, tror jeg. Så det lover godt hvis folk tar turen på dette. Vi skal i hvert fall ønske dere lykke til, Gjermund, og selvfølgelig vi skal følge dere helt til dere er ferdige med sesongen, og vi får håpe at den varer til ut mars. Ja, det håper jeg.